Bak bak hardskipper klar. Fint gjort av Nypan, bra løp, får den dribla seg inn I feltet, kan det skje noe her? Bra legg også, så det pressestengt I mål! Og det Emil! Emil Fredriksen! Emil Fredriksen! Har du den igjen der? Drar av sin mann, og egentlig skippen på bakgrunnen der vel hard som klarerer inn I magen på Emil Fredriksen. Det var en fantastisk god start til Rosenborg 1-0. Ser vi igjen, han bare kvest. Jeg skal ikke engang begynne å lefle med den tanken som Rosenborg-supporteren hater at vi tar opp I media da. Hvor lenge blir han på Lerkendal? Det lar vi ligge nå, for her har han kula. Nå kan Rosenborg kontre igjen. Vi har med seg Nelson I midten. Se Nypan går selv! Spiller Nelson! Gjør det! Og så skårer den Nelson! Og det Sverre Nypan som på Lerkendal! Han 16 år! Han blir ikke 17 før I desember! Det Sverre Nypan som på Lerkendal! Nelson får jo bare... Han får jo servietter på sølvfat! Du kan bare teppe de ut på åpen gol! Men Sverre Halseth Nypan 16! For en spiller, Vigge! For en fotball! Han ser på deg! Han har lyst til å rive ned to av oss og bare gir den opp! Det låter som om jeg skal skyte og bare blind slår til Nelson som sendte en gutt. Det fantastisk gjort til 2-0, og en veldig viktig, viktig scoring på Rosenborg. Ja, den viktig, men du verden for et angrep. Den går rett inn til Clark. Og så det igjen kontringslege for Harts. Ikke noe tull nå mot slutten. Det lagt I 1 minutt, det 45 sekunder I av den. Så det en strålende defensiv jobb av Nypan, og det en gesten mot Persen etter han tar en takling. Skjer den tenningen der?